need my love. Bitch, you're pulling up in here. Suck. Gill, jeg har kålere til. Jeg tenkte egentlig at jeg skulle filme hver eneste workout sånn at det ble 20 episoder, for det er 5 dager i uka. Og så er det da 4 uker, så 5 ganger 4 blir 20. Gill er vanlig matte. Men også fucka jeg opp i første uka, så da gikk jeg tom for batteri. Til khata al-madi. Så det var bare å glemme, så da var jo allerede den cyclen fucka. Jeg kommer til å hoppe kanskje fra uke til uke, men jeg holder meg fortsatt etter treningsprogrammet, sånn at det ikke kommer en leg day før en chest day for eksempel, at det kommer i riktig rekkefølge som treningsprogrammet er. Men det viktigste er sluttresultatet. Vi så første episode, første dagen, fysikkupdate, og så blir det fysikkupdate på siste episode, siste uka, siste dagen. Så jeg kommer til å ha det i rute, men det er bare ikke... Så jeg får ikke filma hver eneste workout. Da vet dere i hvert fall det. Hittil nå så er jeg veldig fornøyd med programmet. Jeg føler ikke at jeg har vokst så veldig særlig, men jeg har begynt å spise litt bedre. Jeg fokuserer mye mer på å spise ordentlig. Så jeg spiser mye mer... Så jeg spiser sånn 300 gram kyllingfilet hver dag. Mye ris, mye pasta. Mye søtpotet fries og pommes frites. Så jeg får meg godt med carbs og proteiner. Som sagt så har jeg jo en veldig lang stund gått utifra treningen min på en styrkebasis. Og da er det veldig enkelt å tracke progressen sin. Med tanke på at man alltid kjører progressive overload med 4 reps. Nå så kjører jeg litt mer og mer og mer. Prøver på det. Men som sagt så kjører jeg volym. Kroppen min er ikke helt vant til volym. Så jeg får den der syke syra med en gang. Det er sånn gøy. 6 reps så kicker den inn, ikke sant? Så jeg trenger litt volym før jeg kan kjøre noe styrke. Jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre fremover, om jeg kjører programmet en gang til, for jeg er ganske fornøyd med det akkurat nå. Jeg kjøpte programmet sånn at dere slipper. Da ser dere hvordan jeg føler hvordan det er, og så kan dere eventuelt prøve ut for dere ser. Om jeg har forandret meg mye, det ser vi jo på fysikkupdaten, som kommer siste episode. Og så da setter vi første fysikkupdaten og siste fysikkupdaten mot hverandre. Se om det er noen forskjell i det hele tatt. Så er det mye annet som skjer. Jeg har vært på visning, så jeg skal mest sannsynlig flytte ut for meg selv. En hybel/leilighet på 40 kvadrat. Så det er ganske spennende. For dere som så på meg når jeg var 13-14 år gammel og poppet opp for alt det der. Dere tenker nok like mye what the fuck som det jeg gjør. Jeg er veldig vant med å være alene, sånn å klare meg selv og sånne ting. Det kommer ikke til å være noe problem. Så selvfølgelig kommer jeg til å holde dere oppdatert på det. Vi kjører en house tour og alt det. Og for de som vet det, så har jeg droppet merch. For de som ikke vet det, så har jeg droppet merch. Linken er i beskrivelsen. Den kommer til å være det i alle videoene fremover. Til jeg ikke har merch lenger. Som sagt, så vet jeg ikke hvor lenge jeg skal holde det ute. Så det er egentlig bare å løpe og kjøpe det så fort som mulig. Hvis du kjøper, så gjerne send meg en screenshot på Instagram. @dinjospd. Så skal jeg svare på det, og så trekker jeg kanskje en giveaway på en genser, eller noe sånt fra shoppen.